Ytringsfrihet, det er det viktigste vi har. Uten ytringsfrihet så kan vi bare pakke sammen og bli et sosialistisk og kommunistisk land, styrt av Putin og SV og sånne ting. Nei, men vi har ytringsfrihet. Å ta stilling til denne krigen her i Gaza, det er ikke lett. En terrororganisasjon som kriger mot terroristen Netanyahu, fordi at han er ikke god han heller altså, men Hamas er en terrororganisasjon, men ytringsfrihet, det vil man ha. Og at Meta blander seg inn i, og bare vil slippe til israelske krefter og ikke palestinske, det synes jeg er helt uakseptabelt. Man skal ha ytringer, frie ytringer fra begge parter. Så inntil videre, så slutter jeg å publisere på Meta. Og kommer tilbake, ha en god dag. God morgen, folkens. Det blir torsdag, og jeg er fortsatt i Nalang. Ja, det hadde jo meldt regn her i dag, men det er jo overskyet, så det er jo usatt utover kvelden, da litt grann av regn, men temperaturen kommer ligge på rundt 26 grader. Så dere ser, så ja, skyet er der. Ha en riktig god dag, folkens, så snakkes vi. Hei, hei! Hei alle venner, både på YouTube og Instagram og Facebook-historier. Jeg har nettopp boykottet YouTube på grunn av deres sensur. Og nå synes jeg det er på tide å aksjonere mot spesielt Instagram, men også Facebook. Jeg vil anbefale alle å boykotte de. Ikke for alltid, det kommer ikke jeg heller til å gjøre. Jeg kommer sikkert til å savne det også, men jeg kommer altså til å ikke publisere dere på historier, i hvert fall på en god stund, men ikke for alltid. Så får dere ha det riktig godt, ha en god dag, så får vi håpe på fred i Midtøsten og ja, Ukraina og Russland også. Ha det riktig god dag, så snakkes vi siden om en liten stund. Sånn er livet. Et program for deg som har internett. Nå tog et vedtak på å legge ned regjering. If you don't have any art, you're pretty much lost. Kan noen være så snill å slå av internett?